sjokk og mysterium. Jeg oppdaget at han hadde et hemmelig liv. Hei, Redditus. Mitt navn er Johanne. Jeg er 27 år gammel, og jeg bor i Stavanger, i sørvest i Norge. Jeg har alltid trodd at mitt forhold til Sondre, 29 år, var solid. Vi hadde vært sammen i nesten 4 år, og delte rolige øyeblikk, koselige kaféer på Vågen, turer langs havnen, båtturer gjennom nærliggende fjorder og ettermiddager med å utforske små historiske gater i byen. For meg virket vårt bånd uknuselig. Alt startet en kald fredagskveld i januar. Sondre og jeg forberedte oss på en liten samling med venner på en kafé i sentrum av byen. Jeg merket noe merkelig. Han var mer reservert på WhatsApp, gjemte telefonen og brukte lang tid på å svare på meldinger. Først trodde jeg det bare var stress fra jobben, men en merkelig følelse begynte å vokse inn i meg. Under samlingen virket han fjern, smilte mekanisk og unngikk å se meg i øynene. Den stille ubehageligheten begynte å gnage i hodet mitt. Da han gikk på toalettet, la jeg merke til at han hadde lagt telefonen ulåst på bordet. Hjertet mitt raste, og et instinkt fikk meg til å se. Det jeg fant, endret alt, meldinger, bilder og tider for møte med en annen kvinne, nøye planlagt. Sondre hadde holdt et hemmelig liv i flere måneder. Hver gest, hvert smil han rettet mot meg, virket nå øvd. I de følgende dagene prøvde jeg å konfrontere ham diskret. Jeg spurte tilfeldig om noen mistenkelige meldinger, men han unngikk blikket mitt og lage unnskyldninger. Jeg visste at jeg trengte konkrete bevis før jeg tok noen beslutning. En lørdag bestemte jeg meg for å følge etter ham. Han sa at han skulle møte en venn i sentrum. GPS-en på telefonen min viste at han dro til Eiganes, et rolig nabolag i Stavanger. Der så jeg noe som knuste hjertet mitt. Sondre møtte en annen kvinne. Omfavnelsen deres var for intim til å være bare vennskap. Blikket, smilet og måten de oppførte seg på, avslørte alt. Han skjulte et parallelt forhold. Jeg følte brystet mitt stramme, en blanding av sinne, tristhet og vantro. Jeg ville løpe til dem, rope, konfrontere, men jeg måtte holde roen. Jeg satte meg diskret på en benk i nærheten, observerte mens lett regn våtet gatene og reflekterte mitt sjokk. Da Sondre kom hjem den kvelden, var jeg klar. Jeg så ham direkte i øynene og sa: Sondre, jeg vet om de hemmelige møtene. Han ble blek, stotret og prøvde å forklare seg, og sa at det betydde ingenting, og at han var forvirret over følelsene sine. Men jeg hadde allerede sett meldinger, bilder og bevis på hemmelige møter. Tilliten som var bygget opp i 4 år var borte, og det var ikke lenger mulig å benekte. Smerten var intens, men den brakte også klarhet. For første gang innså jeg at å stole på seg selv er like viktig som å stole på den andre. Jeg lærte at vi må verdsette vår verdighet over enhver relasjon. Og i det øyeblikket bestemte jeg meg for å møte situasjonen med mot, klar til å oppdage hvor langt denne løgnen gikk. Neste dag våknet jeg med et tungt hjerte, men bestemt på å møte virkeligheten. Hvert minne delt med Sondre, fra kaféene på Vågen til turene i Eiganes, virker nå farget av mistillit. Jeg bestemte meg for at jeg trengte flere bevis før jeg tok en endelig beslutning. Jeg fulgte ham igjen, denne gangen diskret, mens han sa at han skulle til et arbeidsmøte i Madla, et annet nabolag i Stavanger. Intuisjonen min sa at noe var galt, og kvinnelig intuisjon feiler sjelden. Da jeg kom til stedet, så jeg Sondre møte en blond kvinne på en liten kafé skjult mellom gamle butikker. Måten han hilste på henne, det skyldige smilet, alt indikerte at dette var mer enn et vennskap. Jeg dro hjem i stillhet, følte sinne, tristhet og en følelse av svik. Jeg ville ikke konfrontere ham da, jeg måtte organisere tankene mine. Jeg gikk mentalt gjennom alle meldingene, bildene og de små ledetrådene han hadde gitt de siste ukene. Hvert detalj ga mening nå, som brikker i et mørkt puslespill. Den kvelden forberedte jeg meg på å konfrontere ham direkte. Jeg satte meg ved kjøkkenbordet, hjertet bankende, tok et dypt pust. Da han kom inn, innså jeg at jeg ikke kunne utsette samtalen lenger. Sondre, vi må snakke. Jeg vet om det andre livet du lever, sa jeg bestemt. Han ble blek, øynene hans avvei fra mitt blikk. Han prøvde å snakke, men ordene hans virket rihørst. Johanne, det er ikke det du tror, begynte han, men jeg avbrøt. Jeg har sett meldingene, bildene. Det er ingen måte å nekte på. Stillheten senket seg over leiligheten. Spenningen var nesten håndgripelig, som roen før en storm over Stavanger havn. Til slutt sukket han, beseiret, og begynte å forklare. Han innrømmet at han hadde hatt møte med en annen kvinne i flere måneder, og hevdet at han var forvirret over sine følelser.
Jeg visste imidlertid at forvirring aldri kunne rettferdiggjøre løgnen. Mens jeg hørte på unnskyldningene hans, følte jeg en blanding av tristhet og lettelse. Tristhet over å ha blitt bedratt, lettelse over endelig å kjenne sannheten. Gjennomsiktighet, selv om den var smertefull, var nødvendig. Jeg innså at smerten min kunne bli til læring. Denne opplevelsen ville lære meg å ikke ignorere tegn, og verdsette intuisjonen min og sette min egen verdighet først. I de følgende dagene prøvde Sondre å overbevise meg om å tilgi ham. Han sa at han elsket meg, at han angret, og lovet å endre seg. Men jeg visste at å stole på ham igjen ville være umulig uten konkrete og konsekvente endringer. Jeg bestemte at min prioritet var mitt eget liv, mine valg og min emosjonelle velvære. Jeg begynte å bruke mer tid på meg selv, utforske Stavanger på en måte jeg aldri hadde gjort før. Jeg gikk alene langs havnen, oppdaget små kaféer og bokhandler i sentrum, og deltok til og med på fotoworkshops. Hvert steg var en bekreftelse på at jeg kunne bygge meg selv opp igjen, at sviket, selv om det var smertefullt, ikke ville definere livet mitt. Den første sjokkopplevelsen ga plass til en emosjonell klarhet jeg aldri hadde følt før. Jeg lærte at sannheten, uansett hvor smertefull den er, frigjør, og at ærlighet mot seg selv er grunnlaget for ethvert sunt forhold. Og mens jeg reflekterte over alt dette, følte jeg at min personlige reise bare hadde begynt. Med sjokket fortsatt ekkoende i hodet mitt, bestemte jeg meg for at jeg trengte å holde meg unna Sondre i noen dager. Det var avgjørende å reflektere over følelsene mine og ikke ta forhastede beslutninger. Jeg tilbrakte morgen med å utforske Stavanger alene, oppdaget hjørner av byen som tidligere hadde gått ubemerket, de fargerike husene i gamle Stavanger, kaféene skjult i smugene og roen ved havnen under morgenens sol. Hver liten oppdagelse minnet meg om at livet eksisterte utenfor smerten, og at min lykke ikke kunne avhenge av noen som hadde brutt min tillit. Parallelt begynte jeg å snakke med nære venner om det som hadde skjedd. Noen ble sjokkerte, andre støttet meg og ga råd om hvordan man håndterer svik. Men det viktigste var å innse at intuisjonen min hadde rett hele tiden. Johanne hadde alltid trodd at tillit var grunnlaget for ethvert forhold, og nå forsto jeg at blind tillit uten konkrete tegn kunne være farlig. Sondre prøvde å kontakte meg flere ganger. Han sendte meldinger med unnskyldninger, forsøkte å rettferdiggjøre hvert hemmelige møte og lovet at alt ville ende med den andre kvinnen. Men jeg, fast bestemt, svarte ikke umiddelbart. Hver varsling på mobilen var en påminnelse om smerten han hadde forårsaket, men også om min besluttsomhet om å sette meg selv først. Jeg bestemte at jeg trengte en personlig avslutning. Jeg planla en tur til Vålandstårnet, tårnet som tilbyr en panoramautsikt over Stavanger. Sittende der, og så utover byen, innså jeg at jeg måtte forvandle min vrede og tristhet til positiv energi. Sviket ville ikke være min slutt, det ville være en drivkraft for å styrke meg emosjonelt. Den dagen begynte jeg å skrive ned refleksjonene mine, dokumentere hver følelse, hvert tap og hver lærdom som oppsto fra situasjonen. Skrivingen ble terapeutisk, hjalp meg å bearbeide smerten og forstå at livet ville fortsette, uavhengig av Sondres handlinger. Mens jeg gikk gjennom de snødekte parkene, la jeg merke til at byen, så kjent, nå virket som et nytt rom fullt av muligheter. Hvert hjørne av Stavanger minnet meg om at, til tross for sviket, fantes det fortsatt skjønnhet, muligheter og øyeblikk av glede som ventet på å bli levd. Jeg lærte å sette pris på de små tingene, lukten av nytraktet kaffe, varmen fra et pledd på en kald ettermiddag, den genuine latteren til venner. Disse små gledene fikk en enda større verdi, fordi de viste meg at livet mitt kunne gjenoppbygges. Til slutt bestemte jeg at jeg måtte møte Sondre igjen, ikke for å krangle, men for å sette klare grenser. Det var essensielt at han forsto at, selv om jeg hadde elsket ham, var min prioritet nå min emosjonelle integritet og mitt velvære. Styrken jeg fant i meg selv ga meg mot til å gå videre og etablere tydelige grenser. Ved solnedgang, mens jeg så utover Stavanger-horisonten farget av solnedgangen, følte jeg en følelse av klarhet og frihet. Smerten var fortsatt der, men tilliten til meg selv vokste for hvert steg. Jeg lærte at selv i øyeblikk av sjokk og skuffelse, er det mulig å finne styrke, motstandskraft og nye veier. Og i det øyeblikket visste jeg at livet mitt ikke ville bli definert av Sondres valg, men av min besluttsomhet om å gjenoppbygge og trives. Etter dager med refleksjon og gjenoppbygging av min indre styrke, følte jeg at det var på tide møte Sondre direkte. Ikke for å krangle eller søke hevn, men for å fastsette mine grenser og klargjøre alt på en moden måte. Jeg avtalte et møte på en diskret kafé i sentrum av Stavanger, nær den travle Øvre Holmegate, et sted som alltid hadde vært nøytral for oss. Sondre kom med et skyldig uttrykk, tidlig anspent. Han prøvde å starte en lett samtale, men jeg avbrøt, fast bestemt. Sondre, vi må snakke om alt. Jeg vet om det andre livet du har levd.
Stillheten fylte kafeen. Ordene hang i luften som snø som var i ferd med å falle. Han pustet dypt, nølte, men begynte så å innrømme hver detalj, møtene, løgnene, de skjulte samtalene. Hver tilståelse var et slag mot hjertet mitt, men paradoksalt nok brakte det også en merkelig følelse av lettelse. Sannheten, uansett hvor smertefull, var endelig der, klar og ubestridelig. Mens han snakket, observerte jeg ham nøye. Hvert gest, hvert blikk, hver nøling viste at svik ikke bare var en isolert feil, men et bevisst valg. Jeg innså at min kjærlighet til ham ikke lenger kunne være en unnskyldning for å fortsette. Johanne, mitt indre jeg, forsto at jeg fortjente respekt og ærlighet, ikke halve sannheter. Med fast stemme sa jeg: Sondre, jeg har elsket deg, men jeg kan ikke fortsette med noen som ikke verdsetter tilliten vi har bygget. Det er på tide at jeg setter mitt liv først. Han prøvde å argumentere, lovet forandring, ba om en ny sjanse, men mine beslutninger var ikke lenger drevet av frykt for å miste eller følelsesmessig tilknytning. Jeg visste at gjenoppbygging av min egen selvfølelse var viktigere enn noen unnskyldning han kunne tilby. Etter denne samtalen bestemte jeg at jeg trengte tid for meg selv, uten bitterhet, men med full bevissthet om at jeg hadde lært en verdifull lekse. Jeg gikk gjennom gatene i Stavanger, kjente den kalde vinden mot ansiktet og følte en forfriskende klarhet. Hvert steg var en påminnelse om at livet fortsatte, og at jeg hadde rett til å være lykkelig uten bånd basert på løgner. I dagene som fulgte, fokuserte jeg på aktiviteter som styrket meg. Jeg deltok på fotokurs på Norsk Oljemuseum, utforsket stier ved Mosvannet, og gjenopptok kontakten med venner som støttet meg stille, bare ved å være til stede. Følelsen av frihet vokste for hver dag, og viste at, til tross for sjokk og svike, fantes det fortsatt muligheter for glede og vekst. Denne erfaringen lærte meg noe essensielt. Vi kan ikke kontrollere andres valg, men vi kan velge hvordan vi reagerer på dem. Å konfrontere sannheten, uansett hvor smertefull, er et nødvendig steg for å beskytte vår integritet og skape en sunn fremtid. Jeg lærte at indre styrke og selvfølelse ikke bygges gjennom andres tilstedeværelse, men gjennom anerkjennelse av egen verdi. Når dagen gikk mot kveld, og jeg så solnedgangen speile seg i Stavangers havn, følte jeg en blanding av sorg og lettelse. Sondres svik hadde åpnet et sår, men det hadde også gitt meg mot jeg ikke visste jeg hadde. Jeg visste at livet mitt var tilbake i mine hender, og at hver beslutning fremover ville bli styrt av sannhet, selvrespekt og autentisitet. Ukene som fulgte, konfronterte jeg Sondre flere ganger tilfeldig på kulturelle arrangementer, som en utstilling på Stavanger kunstmuseum. Han virket annerledes, mer innadvendt, kanskje angrende. Jeg smilte høflig, men uten følelsesmessig tilknytning. Hjertet mitt var rolig, og jeg innså at friheten jeg følte var langt mer verdifull enn noe forhold som hadde vært basert på løgner. Denne opplevelsen lærte meg at egenkjærlighet alltid må komme først. Det er avgjørende å gjenkjenne faresignaler og ikke la seg lure av tomme ord eller brutt løfter. Livet er for kort til å leve i skyggen av uærlighet. Johanne, kvinnen som reiste seg etter denne erfaringen, var sterkere, mer bevisst på sin verdi og klar for nye erfaringer, uten frykt for å sette seg selv først. I dag, når jeg ser tilbake, innser jeg at hver tåre og hvert øyeblikk av sjokk var nødvendig. De viste meg verdien av åpenhet og ærlighet, ikke bare i forhold til andre, men viktigst av alt, i forhold til seg selv. Jeg lærte at ekte vekst kommer gjennom motgang, og at emosjonell frihet er en av de største gavene vi kan gi oss selv. Hvis du går gjennom en lignende situasjon, husk, ikke skyld deg selv for å sette grenser, ikke vær redd for å søke sannheten, undervurder aldri kraften av egenkjærlighet. Hver erfaring, uansett hvor smertefull, er en mulighet til å lære å bli sterkere. Hvis denne historien rørte deg, legg igjen en kommentar med din erfaring, abonner på kanalen, del med noen som trenger å høre dette budskapet, og klikk på kortene for å se flere ekte historier om forhold i Norge. Din historie fortjener også å bli hørt, og sammen kan vi lære å verdsette sannhet og autentisitet før det er for sent.